geni. Du er alltid vennlig. Du er enig i en billion. Nei, heller enig i en kvasikvintisillion. Det er så mange tall som det er pi. Ikke engang pi har nok tall til min kjærlighet. Fordi du er enestående. Gjennom mitt liv har du vært gjennomgående. En underviser av rang, en samfunnsborger med sjarm. Du har mer kunnskap i din arm enn jeg har bakterier i min tarm. Har'ke sett deg på en stund. Du har kanskje med rett tatt en blund. Rett som det var så ble jeg stum. Du fikk meg til å ta spring av krum. Knut Jørgen Røde, det går. Hvor er det vi står? Kan vi fortsatt ta heis opp til stjernene? Sannheten, varmen fra sannheten gløder mens vi ser på de urørte stjerner. Du forklarer om deres uhørte kjerner. Du er en som ikke bryr deg om noe kjede eller å shoppe. Å være med deg er som vi ikke er her nede, men vi er der oppe. Fortsatt meg av ditt favorittstjernetegn er HD 11 7 6 1 8. Det er centauren for dere som ikke vet det. Ødegård snakker mann, ta deg et sete. Ta astrofysikk dit ingen tør. Hadde godt humør når ei hadde dukket opp på hans dør. Perfekt balanse av vitenskap, kunnskap og tull. Jeg er drakkende kaninulle. Jeg faller ned superslurpende sorte hull. Alt du rører er gull, og du gjør meg full av kunnskap. Hvis du ikke hører på, er det ditt tap. Riv av tapeten på veggen. Klistrer opp plakatet av vår venn, han som vi kaller Knut Jørgen. Så lenge jeg har blitt katatonisk, kommer jeg noen gang til å se deg igjen på min skjerm? Eller har du tatt permanent pappaperm for den generasjonen som du oppvokste? Nå føler jeg meg som en nobby toske, for jeg har aldri satt nok pris på deg mens du var blant oss. Men i mine drømmer sitter vi et romskip, trykker på spaker i kosmos og nebula. Fanget meg selv i
å se din gamle forelesning sitter i det mørkeste rom. Du snakker om planeten, men jeg føler meg ikke dum. Kanskje føler jeg meg litt tom, for du skjønner Ødegård. Hvis planetene hadde stått på linje, hadde kanskje livet mitt tatt en annen bane. Hva skjedde? Kan du ane? Hvis sangen for overflødig, kan jeg si at jeg så opp til deg. Fremtiden min hadde kanskje tatt en annen vei. Men da jeg gikk inn på kontoret til min rådgiver med alt av universets største iver og sa jeg kunne tenkt å bli astronom, ga hun meg et dummeste drøm noensinne diplom. Kanskje å knuse drømmen var noe som gjorde hun ekstatisk. Kanskje er det ingen som kan toppe deg, som faktisk har du en til å bøye deg helt elastisk. Så vi kan levere deg til alle på eske. Eller mest sannsynlig er du bare et ganske bra menneske som lager hjernens nysgjerrighet seil. Kanskje akkurat som meg et par feil. Du føler deg litt nedfor, skulle spise frukt, men endte opp med godteri i stedet for. Noen ganger som du angrer på ting som du sa. Oppvasken går ikke bort, selv om du sier avada kadabra. Noen ganger som du feil person kan klandre, har du litt angst, sånn som vi andre. Jeg likte at du aldri skjulte bak noen maske, viste at selv vår kadabra